da får rulle an, da er det kamp mot Spjelkavik, og det ble tre veldig intense kamper mot deg i fjor. Det blir vel ikke noe nytt denne gangen? Ja, veldig spennende kamp i fjor. Tre kamper, tre avgjør. Så håper det i år, det første kamp mot Spjelkavik, seieren for oss. Hvor viktig er det å ta tre poeng? Det er veldig viktig. Spjelkavik nå er fram hos i tabell. Så det er veldig, veldig viktig kamp å ta tre poeng i Ålesund for oss på grunn av hvis de vinner, det blir gap veldig stor for, kanskje for oss, for break. Så det blir veldig viktig kamp for oss. Nei, glemte kampen. Det blir bra, tenker jeg. Troppa er fulltallig for første gang på lenge, og jeg tangerer ny rekord i antall timer. Skadefri, så det ligger bra, tenker jeg. Hva slags sirkus fikk du da gjort? Nei, ingenting. Fått av noen kilo, ja, teker det. Hva lag vi møter der inne? Hva lag vi møter der inne? Si det. Jeg spiller Kavika, ja. Det er det, ja. Men det skal bli spennende å se hva jeg har fått til. Helt sett jeg sier det i fjor, så. Men jeg er sikker på et veldig godt lag. Så det blir sikkert noen tøff kamp, ja. Antageligvis. Jeg har sett på treningen nå at Eirik Heltene trener, Scott trener, fikk seg en smell siste kamp. Ja, begge to er veldig bra. De er klare for kamp, og vi har veldig, veldig stor potensiell nå for midtbane. To veldig bra spillere, Scott fra Bury i England, veldig bra spillere, også Helna, Norgemester winner med Høde i 2002. Så vi har veldig bra kvalitet. Vi jobber hardt, spesielt med Terry Helna. Etter tre måneder han er tilbake, så jeg er veldig glad for det. Og så er vi oppe på Hødvold nå og trent på gras. Der er Morten. Og er det deilig å trene på gras, eller? Ja, det er drømmen for å trene og trene i gras. Det er ikke fantastisk gras som det var før. Men ja, gras, også det lufta på gras, det er veldig spesielt for fotballtrener og fotballfolkens. Det er godt. Godt for beina også. Det er bedre enn kunstgras, sånn sett, helsemessig. Så det er bra det å få et par økter på gras her. Nordmenn får fullt, så det er jo spennende. Ikke hatt så mye spilletid enda nødvendigvis, stort sett innhopp. Så kroppen holder på å gå seg til enda. Jeg satser på å bli helt fullstendig klar i hvert fall. Det er 100%. I hvert fall er det veldig fin han sist mot Fjøra. Ja, det var godt. Godt å føle foten sitt litt igjen. Men det er et stykke å gå enda, så ja. Og det har vært grei intensitet på treningene? Ja, vi har en spesiell vekka på grunn av kamp på mandag med Høttu. Så bare to trening denne vekka. Men tror med gutta er klar for kamp. Da går vi til Morten og hører hva resultattipset er for denne kampen. Ja, melder om en glad nyhet denne helgen her. Vi holder nullen, det blir 2-0.